Hallo, mitt navn Øystein Lund, og denne økta skal altså handle om hvordan man lager gode klikkerspørsmål. Og da snakker vi altså om multiple choice oppgaver eller flervalgsoppgaver. Og da kan det være naturlig å starte med hva kan sånne spørsmål handle om. Og det kan både handle om at foreleser trenger å skaffe seg informasjon fra studentene i auditoriet. Det kan også handle om at man ønsker å få frem en stillingstagen i et spørsmål der man ønsker diskusjon, eller det kan handle om at man ønsker å få en bedre oversikt over studentene sin kunnskap og forståelse innenfor et emne. Og vi går videre på det mer kunnskaps- og forståelsesrelaterte sporet og spør: hva slags funksjon kan klikkerspørsmål ha? For det første så kan det være en måte å skaffe interaksjon og frembringe interaksjon med studentene i auditoriet uten de sosiale kontrollmekanismene som er knyttet til den tradisjonelle håndsopprekning. Videre så kan du med gode og sentrale spørsmål bevisstgjøre studenten på hva som er de sentrale momentene i et emne. Og du kan også bevisstgjøre studentene på sin egen kunnskap og forståelse innenfor et emne med å stille sentrale spørsmål. Det er ikke alltid man er like bevisst på hvor langt egen kunnskap og forståelse rekker. Og til slutt så kan det også være en god inngang for foreleseren å få en bedre oversikt over studentene sin kunnskap og forståelse innenfor emnet, sånn at du kan treffe gruppa bedre og at du kan vite om det er tema du bør gjennomgå mer grundig. Det er viktig å peke på at flervalgsoppgaver har noen klare begrensninger. For eksempel når du vil kjenne studenten sitt eget resonnement, og når det å formulere svaret er en del av målet med arbeidet, og når det ikke finnes ett riktig svar, som ofte er tilfellet, og når det handler om verdivurderinger. I sånne situasjoner så vil flervalgsoppgaver med ett definert riktig svar ikke være hensiktsmessig. Og så må det også pekes på at i mange sammenhenger så brukes flervalgsoppgaver på en sånn måte at de kun tester studenter sin evne til å gjenkalle faktainformasjon. Men det har med måten spørsmålene er formulert på. Sånn ser en vanlig flervalgsoppgave ut. Oppbygningen er at vi har et spørsmål og en stamme, og to eller flere distraktorer, altså feilaktige svar, og et riktig svar, som vi da kaller en nøkkel. Og så skal vi se litt på en interessant definisjon av en distraktor, altså et galt eller villedende svar. En distraktor skal fremstå som et plausibelt svar for en som ikke har nådd læringsmålene, men ikke gjøre det for en som har nådd læringsmålene. Flervalgsoppgaver kan være bygd opp på ulike måter. Vanlig måte som vi anbefaler her, det er at den er bygd opp sånn at det handler om å velge det riktige svar. Men flere alternativ finnes, og noen gang så kan formålet tilsi at det er andre måter du skal velge å bygge opp oppgaven på. Så skal vi se litt på å utnytte læringspotensialet i flervalgsoppgaver, og vi benytter Bloom sin taksonomi over nivå av læring og læringsmål, hvor en starter med kunnskap, bygge videre på med forståelse, deretter over på anvendelse, analyse av kunnskap,
syntese, det å kunne trekke sammen, trekke egne slutninger, og til slutt det å kunne vurdere, det å bedømme kunnskap ut fra forskjellige kriterier. Og det vil være interessant å se hvilket nivå i henhold til Bloom rettes ulike type flervalgsoppgaver mot. Vi kan for eksempel se på denne oppgaven. Mange vil nok hevde at en oppgave som den her kan du ikke hente svaret på direkte fra læreboka. Du må anvende den kunnskap du har tilegnet deg. Og sannsynligvis også i den her oppgaven. Og sannsynligvis også i denne oppgaven, der du må anvende kunnskap du allerede har tilegnet deg. Her kommer det også et element til. Du må også vurdere, foreligger det nok informasjon i oppgaven til å kunne svare? Og det gjør det faktisk, så for de som lurer, så er riktig svar alternativ B. Og her har vi enda et eksempel der du kanskje blir nødt til å anvende den kunnskapen du allerede har for å kunne svare på det aktuelle spørsmålet. Og i den siste, i det siste eksempelet, som er utformet på en litt annen måte. Her ser vi da fartskurven til en bil som følger en bane. Og her må studenten vurdere, ja, hvilken bane er det denne bilen har fulgt? Så kan vi spørre, i de eksemplene vi har tatt en rask kikk på, ser vi noen fellestrekk? Og et fellestrekk kan være at oppgaven er formet mer som et lite case, og at oppgaven er satt inn i en konkret kontekst. Mange oppgavetyper kan være riktig ut fra hva som er ditt formål. Men vær bevisst på hva du ønsker å sjekke ut. Er det evnen til å gjengi, forstå, anvende eller å bedømme du er ute etter? Så litt over på praktiske sider ved å lage flervalgsoppgaver. Praktiske tips for å unngå å forvirre i måten du spør, for å sikre at du får svar på det du spør om, og også da sikre at du unngår å gi studenten utilsiktet hjelp til å gjette. Og så er det også viktig når du lager flervalgsoppgaver der du har definert et svar som riktig, det at du allerede i spørsmålstillingen skiller veldig klart mellom hva som er påstander og fakta. Ellers så vil det være betenkelig hvis du fremsetter en påstand og samtidig sier at det her er det riktige svaret. Se på de her to eksemplene, så ser du forskjell mellom påstand og det du kan hevde er fakta. Viktig videre, så er det viktig å, at spørsmålet inneholder en klar problemstilling, sånn at studenten slipper også å gjette seg frem til hva er egentlig det du er ute etter av svar. Hva er spørsmålet? Og så er det viktig rent praktisk at man unngår, hvis man har sagt at et svar er riktig, så må man da sørge for at svaralternativene er gjensidig ekskluderende. Og her ser vi et dårlig og et bedre eksempel. Videre, så er det også viktig at du fremsetter spørsmålet
Sånn at studenten, også studenter som er langsomme lesere, rekker å tilegne seg nødvendig informasjon før man er nødt til å svare. Legg også til svarrekkefølgen her. En rekkefølge basert på en logisk gradering knytta til da svaralternativene sin innbyrdes relasjon. De gir ingen holdepunkt for å gjette, og er sånn sett grei å bruke der det er naturlig. Litt mer om utforming av spørsmål. Knytt spørsmålene opp mot læringsutbytte, beskrivelser i emneplan. Dersom det er mulig, så er du sikker på at de er sentrale i forhold til emnene. Formuler som hovedregel spørsmålene positivt med sikte på å identifisere de riktige svarene. Formuler spørsmål og svaralternativ konsist. Dette er ikke en lesetest. Dette er en test for å sjekke ut kunnskap og forståelse. Og unngå irrelevant informasjon i spørsmålet. Legger du inn irrelevant informasjon, så legger du inn også en annen type oppgave for studenten, som kanskje ligger litt på siden av det som du ønsker å måle og vurdere. Så som hovedregel, hold svaralternativene plausible. Unngå usannsynlige svaralternativ. Det kan være fristende å legge inn litt humor, men det reduserer da reliabiliteten hvis du ønsker å bruke flervalgsoppgaver som en test. Hold dem tilfeldig plassert. Unngå faste mønster, for å, sånn at du ikke hjelper studenten til å gjette riktig svar. Hold svaralternativene lik, tilnærmet lik i lengde og lik i språklig form. Og hold dem også helst på samme logiske nivå. Noen bruker nøkler og distraktorer som ingen av delene eller begge ovenfor. Men hold gjerne alle alternativene på samme logiske nivå. Det gjør det oss gjør at du får effekt av alle distraktorene. Og du gjør det lettere for studenten å forholde seg til hva handler denne oppgaven om. Vi avrunder med ei kjapp sjekkliste. Og til slutt en rask kikk på den litteraturen og de ressursene som er brukt i arbeidet med denne presentasjonen. Bruk gjerne også de her ressursene selv i arbeidet videre. Lykke til!